tenk at de skulle invitere meg på kaffe da, Øverud. Hvordan går det med Lisa da? Da, det går da vel bare bra med Lisa. Hun kommer på besøk igjen i morgen, var det slik? Ja, da. Ja. I femtiden, kanskje? Ja, vi setter oss bort i sofaen. Ja, kanskje ja. Det. Ja, kom nå. Ja, ja. Bare sett deg, jeg skal... Hei, sånn! Er det? Beklager. Jeg visste ikke at du hadde damebesøk. Neida. Er det du, Smesta, som er ute og snoker nå igjen? Nei, jeg skulle bare gå opp og hente låne i høletang, jeg. Apropos det, du. Er det blitt noe dreis mellom deg og nesa til Brødsmitta? Jeg tror jeg går inn til meg selv, jeg. Ja, det gjør jeg. Ja, det gjør jeg. Vær så god. Takk for kaffen. Har du tuklet på Brødsmitta, eller?